La oss se på Kolats formodning, og den går ut på følgende Hvis du velger et hvilket som helst positivt heltall Og basert på det tallet, så skal du regne ut et nytt tall. Hvis tallet du har valgt er et partall, så skal du dele på to. Og hvis tallet er et oddetall, så skal du gange med tre og plusse på én. Og Kollats formodning går ut på at hvis du fortsetter med dette lenge nok, så vil du garantert ende opp på tallet 1. Og det at det kalles en formodning, det betyr at det her ikke er bevist, dvs. Det, si det er et uløst problem. Men la oss teste med noen forskjellige eksempler, bare for å se hvordan det her fungerer. Hvis jeg starter på tallet 6, f.eks., så ser vi at det er et partall. Det skal da deles på to, du får et tre. Og det er et oddetall, det skal vi gange med tre og plusse på én, og tre ganger tre er ni, pluss én er ti. Og ti det er et partall, da må jeg dele på to. Ti delt på to er fem, som er et oddetall. Fem ganger tre pluss én, det er 16, Seksten delt på to, det er åtte. Åtte delt på to er fire. Fire delt på to er to. Og to delt på to er én. Så formodningen går ut på at uansett hva du velger å starte med her, så vil det uansett, selv om det kanskje går litt opp og ned, ende på 1. Så la oss bare teste om vi kan lage et program som gjør de her utregningene for oss. Så vi definerer denne cella her som et input-felt. Da liker jeg å ha gul farge på den. Og så skal vi ha en formel i den cella under der vi skal regne ut tallet 3. Men basert på de reglene. Og da er det naturlig å bruke en viss setning. Så vi har en formel hvis Det tallet der er et partall. En vanlig måte å teste om et tall er et partall på, det er å sjekke om resten er lik null. Resten, det betyr, hvis du har et tall delt på to, hvis du da får én i rest, så er tallet du starta med, et oddetall. Men hvis resten blir null, da går delestykket opp, og da er det et partall. Så vi sjekker om resten blir lik null når vi deler celle B9 på to. Og en innebygd kommando i Excel, det er rest, også parentes. Tallet vårt, det har vi i cella over. Celle B9. Og divisor, det betyr hva vi skal dele på. Vi skal dele på to. Og altså, hvis denne resten her er lik null, da vet vi at vi har et partall. Så skal vi regne ut det tallet delt på to. Så da har vi B9 delt på to. Og i det tilfellet det ikke er restlik null, da vet vi at det er et oddetall. Da skal vi gange med tre og plusse på én. Så da skal vi ta tre ganger med den cella der, pluss én. Og da ser vi at vi får samme resultat som i stad, bare at vi har regna det ut ved hjelp av en formel. Vi kan da kopiere den formelen nedover, og så ser vi at resultatet er likt. Men nå kan jeg starte på et antall, f.eks. sju. Skal vi se hva som skjer. Nå går det enda høyere her, ser vi. Og den stopper på 40. Men la oss prøve å gi den tid til å komme ned til 1. Så skal vi se. Her ser det sånn ut, faktisk. At etter ja, en del steg, så går det òg faktisk ned til 1. Men vi kan godt prøve med et litt større tall. Prøve med 50, f.eks. Hva skjer da? Da Ja, da må vi enda lenger ned. Her ser vi vi får 40 igjen. men Nå vet vi vel allerede at det ender på 1, for det skjedde jo i stad òg. Så da ser vi at vi får 1 her. Men hva med 500? Skal vi se Opp og ned, 310 Vi må kanskje en god del lenger nedover. Skal vi se, her har vi kjempestore tall. Prøver litt til. Her ser vi at, ja Vi får én, fire, to Så når du kommer til én, ganger den jo med tre og legger til én. Så får du fire. Og det deles på to for å få to. Og så får du én igjen. Så det går uh, på en måte rundt i ring da, mellom fire, to og én. Men vi ser her oppe at uh, det går ned til én første gangen. Så her er det faktisk mulig å utforske en god del. Teste forskjellige tall. Se f.eks. hvor lang tid det tar, eller hvor mange steg det tar, før du ender på 1. En. Og dette er testa da med datamaskiner, og starta på mange milliarder, uten at de har funnet et tall som ikke ender på 1, en, med den prosessen her. Så det er fortsatt et uløst problem i matematikken.